Ja, vi er nå kommet i innspurten i sammenslåingen av Alve. Det er bare 100 dager igjen til Alve kommune står der. Det er stor aktivitet i mange prosjekter, og det er mange som ligger ned en stor innsats for at vi skal komme der vi bør være først i første. Per i dag så er vi i rute i forhold til de tingene som må være på plass til først i første. Det er veldig mye som er bra i de tre Alver-kommunene, og dette skal vi jobbe for at blir enda bedre når vi kommer inn i den nye kommunen. Det er fint å bo i Alver kommune fordi at vi har så fin kultur. I Alver har vi mange fritidsklubber, så vi kan bli bedre kjent med nye folk og få nye venner. Det er kjekt å bo i Alver, for det er bra idrettsmiljø og stort utvalg på idretter man kan begynne på. Pluss vi har det beste fotballaget, Kvernbitt. Vi har godt drikkevann og fin natur. Ny start på livet, ny kommune, ny ordfører og et godt miljø. Dette blir gøy.